Og velkommen til dokumentarprogrammet Under samme himmel. Ja. I dag skal... Det handler om Lars Levi Lestadius. Lars Levi Lestadius ble født i Sverige i 1800. Han var også dyktig i språk. I tillegg til svensk snakket han både finsk og samisk flytende. Møte med samien førte til Lars Lestadius selv opplevde en religions omvendelse. Hei! Hei! Exactly! Går det bra, da? Ja. Går det bra? Ja, ha det! Snappis! Shalabais! Snappis! Ja, ha det! Hei! Det finnes bare én ekspert på Lars Levi Lestadius i Norge, og han heter... Kjell Melvin. Og nå har jeg tenkt å ringe han og spørre om han kan komme bort en liten tur. Og forklare litt mer om hvem denne Lars Levi Lestadius egentlig var. Ja, vi beklager hendelsen og språkbruket. Vi prøver igjen. Ok, ha det. Jeg er manetiker! Jeg hater kristendommen! Jeg sa jeg hater kristendommen! Dette er en bombe! Thank you.